Der de norske jentene jublet, ble det finske tårer. For hjemmehåpet Johanna Mattintalo brakk staven ut i sin kvartfinale, og løpet var praktisk talt over før det allerede hadde begynt. Det var faktisk så sterk kost for henne at hun ikke klarte å gjennomføre intervjuet med oss. I see that you have some tears in your eyes almost. How is it for you that this happened in your home ground with so many fans in Finland? I think it's the worst place to fail. Sorry. Thank you so much.